Hei, nå skal jeg vise deg hvordan du kan hilse på forskjellige mennesker. Jeg skal vise deg hvordan du kan hilse på en venn. Hvordan du kan hilse på en du kjenner litt. Og hvordan du kan hilse på en du ikke kjenner. Når du hilser på en venn, er det ofte vanlig å gi en klem. Du kan gjerne spørre hvordan det går med vennen din. Hei! Hei! Hvordan går det med deg? Det går bra. Hvordan går det med deg? Bare bra. Men du, jeg må rekke trikken nå. Ja, ok. Vi snakkes. Ha det. Der du jobber eller går på skole, er det mange du kjenner litt. Når du møter en du kjenner litt, er det vanlig å si hei. Se på personen, smil og si hei. Hei! Hei! Noen ganger må vi snakke til personer som vi ikke kjenner. Kanskje du må spørre om hjelp til å finne veien? Da kan du for eksempel starte med å si «Unnskyld, kan du hjelpe meg litt?» Kan du hjelpe meg litt? Ja. Jeg prøver å finne veien til Gausdalen 21. Ja, da er du på rett vei. Ja. Den husen du ser der, det er Gausdalen 21. Så er det en resepsjon der nede på venstre. Ok. Tusen takk. Ha det bra.